lag som blir presentert senere. Når de kommer inn. Velkommen tilbake. Bryne fikk en drømmestart på kampen. Før fire minutter passert. Koklitsi misser. Jonas nådeløs. Sender Bryne i ledelsen. Sparker hull i lufta der, Koklitsi. Bak i feltet, heddes på tvers, men det blåses. Saunes inn i boksen, Eriksen har fulgt Sandersson. Rookie Cassidy kommer innlegget. Stusses bare. Og så kommer avslutningen. En god blokk av Kryger. Avslutning nummer to, den... Sandersson, herlig tatt ned, også på tvers. Det ingen i gult og sol. Clemetsen Jakobsen finner Alexandersson. Stopper litt opp. Hegland her da, prøver skuddet. Den utenfor. Den ikke... Og inn i boks, og her da skriver også! Kommer 2-0 like før pause. Skåring med nummer 11, Alfred Skriven. Iskall når han... Ja, frekk det her, Cassidy. Bort med Saunes. Legger på tvers. Og her er Alexandersson. Så er det oppoffrende forsvarsspill. Bak hos Bryne. Han går for innlegget. Spiridonov bokser unna. Flott krosser, finner veien hele veien til Ben Arfa. Cassidy er med, innlegget mot Hegland, og så på tvers, og så får han ikke en eneste kroppsdel på den Clemetsen Jakobsen. Så er Bojacic alene igjennom, har Kukletsi i ryggen. Så kommer skuddet, Kukletsi får blokkert den, Skriven er på andre ballen. Skyt ropes det, han skyter, den er 3-4 meter over mål. Alexandersson inn mot bakre og bokse den. Hjørnesparket utover skrudd. Første stolpe. Og så kommer avslutningen. Den drar seg utenfor. På topp. Rekker du den, Andresen? Gjør det. Holder den i spill og på tvers. Går Gerlisch og Bryne kommer 2-1. Hvis de klarer å holde farten oppe. Moreira. På tur løper det han god for, men den legges på tvers til Jonasen, som setter inn 3-0. Det er jo strålende gjort av Moreira. Ta på seg press fra to mann. Vet at Jonasen er med. Passningen er så sparke inn bak i feltet. Eriksen får så vidt boksa ut. Så kommer en avslutning i blokka. Avslutning nummer to. Like utenfor. Trenger et godt innlegg. Den stusses. Så kommer avslutningen. Like over. Elmi. Bankes den inn mot bakken. Andresen vinner den. Volkrog! Drar den stolpe. Så går flyttesignalet. Bryne vinner 3-0.